fylle dag to, ass. Halle. Okay.
Eller kör vi bara en och en då? Wow! Herlig. Herlig, Alex. Herlig tur. Og gøy. Siste lille der, bakken der, den var nesten litt sånn blodsmak. Jeg gadd ikke det. Den satt inne, ass. Nei, få av seg. Åh, det er ikke noen blodsirkulasjon i beina igjen. Nei, det er noe med i skoene.